Boom boy. Play now. Play now. Play and steal. Come out. Steal. You die. Come down. Oh my gosh, on the back. Oh. What's up, bitch? Jeg er litt usikker på om dette her passer noe å laste opp på YouTube egentlig, eller om jeg bryter noe terms of service ved å gjøre dette her. Og jeg vedder på at jeg kommer til å angre på dette her med en gang jeg laster opp videoen. Men det er jo tross alt fredagen i dag. Eller vent da, jeg må faktisk sjekke om det er fredag. Det er torsdag da, what the hell. Men om dere ikke hører fra meg på en god stund, så er det nok mest sannsynlig fordi jeg har blitt bannet fra YouTube. Så det blir nok både første og siste gang jeg gjør en sånn video som dette her, men det er på tide at denne kanalen her begynner å få litt visninger for en gang skyld. Så i dag så bare går jeg all out, altså. Altså jeg mener, se på. Så nå er ikke jeg lenger Henrik eller Monsi, jeg er Henrikke. Og så før vi starter videoen så tenkte jeg vi tar en liten today's outfit. Så jeg smeller til med svart skjørt, svarte solbriller. Håret mitt, jeg vet egentlig ikke helt hva jeg gjorde med håret mitt, ja. Jeg har tatt meg rød leppestift, eller kanskje noe lille, jeg vet ikke. Og selvfølgelig det viktigste, BH'en. Og det beste av alt, jeg har sølt meg silikon inni her. For jeg er helt ærlig, så føles det jævlig rart ut. Jeg har også selvfølgelig puttet inn et par sokker her, bare for at jeg må se litt ordentlig thick ut. Jeg har faktisk allerede drevet å edite litt av videoen, og jeg må si, jeg ser jo faktisk ut som en bombe og hore på en dårlig mandagsmorgen, liksom. Så jeg er egentlig litt usikker med i det hele det kommer til å laste opp denne videoen her. Men om du ser dette her, så bestemte jeg meg for å laste den opp. Ok gutter, da kjører vi i gang. Da må vi ha folk inn i her. Dra det igjen. Deilig. Oh, nice. Bare fortsetter denne veien. Det var en fin da. Oh my gosh. Hva flaks. Oh boy, nå kommer de bak, ja. Sniper nest. Oh, kommer den der. Herlig. Strike team og sniper nest. De spawner fortsatt her, ja. Men da går jeg tilbake da. Nice. Nei, nå var det tomt. Eller? Nei, det var det ikke, vet du. Du har lyst på deng, du, altså. Ok, men da skal du få deng. Sender ut sniper nesten min med det samme, ja. Du også. Lyst på deng. Gå her. Nice. UV. Herlig. Åh, nei. Her var det, vet du. Gjemte seg i trappa. Du, slutt med denne her, da. Ok. Flere her nå. En, to. Vivi, go girl. Må komme med mer, jeg vet. Åja, da, fy faen. Dette liker vi. Roa nå, gutt. Der er vi. Nei! Her er alt noen som kommer her, vet du. Herlig. Bør det være flere, eller? Sitter den oppi her, altså. Damn. Jeg bare blir her i denne båten, jeg, så lenge. UV. Kjør. Håper de kommer her nå. Come on. Nei. Ødela UV-en min. Trenger nesten litt mer ammo nå. Nå har vi en volunteer. Jeg tør liksom ikke å gå ut her, for jeg er redd for at de kan komme bort som helst fra, så... Det er rundt venstre her. Hva stjeler ikke det, herlig. Kommer fortsatt herfra. Jeg har nesten ikke ammo. Dette er ikke bra. Vi gønner på. Nei. Nå har vi sight. Vi gønner på med den. Alla. Ikke en sniper nest. Herlig, jeg liker den. De må da komme herfra vel. Er det så her ingen som kommer her? Altså,
Det er helt tom på den siden av mappen her. De kan da umulig fortsette sånn her borte. Ok, det er folk langs her hvertfall. Joinker den, det er en tidligere. Fikk vi helikopter også? Jeg vet at helikopter og sniperlist egentlig ikke er så bra å ha sammen, men jeg er prestige akkurat, så jeg har ikke noe særlig andre scorestreaks. Oh boy, det var nær på. De er sånn som skyter noen streaks, det er ikke noe gøy. Wow, du... Rona. Jeg løper herfra. Nei. Jeg var på en 15 i streak da. I'll take it. Kommer de herfra, man tror? Det gjør de. Nice. Vær så vidt. Han var smukt, ass. Nice. Det er det de første der. Nei! Hei hei, det virker som denne siden av mappet er veldig populær å spawne på. Jeg føler de aldri spawner på andre siden. Ok, nå er de på denne siden av kartet. Hørte det. Nice. Nice sight. Så nå tar vi og banger dem så jævlig på den siden her. Nå er vi igjen. Nå er den til. Er det flere? Flere som gjør det ting. Oi, jo, der var det. Oh my gosh. Oi. Han var på laget. Det er greit, skal få være på laget. Fikk jeg enda sniper nest. Oh, at jeg er i live fremdeles. For en intens match. Skjønner ikke hvordan en jente klarer å hape seg sånn BO hele dagen. Props til dem, egentlig. Se her da, Juicy, play of the game. Det der var faktisk insane. Fikk ikke med hele her da, men... Approved. By the way, så har jeg en veske også. Jeg glemte å ta den med i videoen, men... Den er svart.